I denne episoden her så skal jeg snakke om hvordan du kan skape deg en fantastisk arbeidsuke. Og akkurat det temaet er jeg veldig opptatt av, for jeg har brukt år på å klare å finne en skikkelig, skikkelig bra arbeidsuke. For det er litt utfordrende når vi er online-gründere, når vi jobber for oss selv, når vi er vår egen sjef, og jobbe på en måte som er mer tilpasset oss. Fordi når du er ansatt i en bedrift, så vet du at du må være på jobb til et visst tidspunkt. Det er en del rammer som allerede er satt. Ting du skal levere, kanskje ukentlig, kanskje månedlig, ukentlige møter du skal i og du skal gjennomføre. Men når du blir din egen sjef, så forsvinner jo alle disse rammene. Og du kan da skape dine egne rammer. Og de trenger ikke å se ut sånn som det har gjort før, for det er jo det her som er friheten din, ikke sant? Dette er jo det du har drømt om å få som egen sjef. Det er fleksibilitet, det er frihet til å kunne skape arbeidsuken, arbeidsdagen, akkurat sånn som du ønsker og sånn som du vil. Og det her kan ta litt tid å komme inn i, spesielt det å endre på måten du har blitt trent opp til å jobbe, for du har blitt trent opp til å kanskje starte på jobb klokka 8 eller 9, jobbe til 4, lunsjen er klokka 11 eller 12, og så jobber du med oppgaver og du har møter imellom. Men sånn her trenger det jo ikke å være når du er din egen sjef. Da kan du snu helt opp ned på absolutt alt, og du kan jobbe når det passer deg. Og derfor er mitt aller første tips er rett og slett det å bestemme deg for hvordan du vil at uken din skal se ut, for du kan faktisk bestemme det. Og det her tok meg veldig, veldig lang tid å forstå. At jeg kan selv strukturere uken min sånn som jeg har lyst. I starten så jobbet jeg hver dag mandag til fredag, og oppførte meg litt som en ansatt. Jeg begynte klokka 9, jeg hadde møter, jeg liksom kjørte på og jobbet til 4 og ferdig. Det gjør jeg ikke nå lenger, fordi jeg har først sett på hvordan er det jeg egentlig har lyst til å strukturere uken min. Og det jeg har funnet ut, som du godt kan stjele, eller hente inspirasjon fra, eller ta det og vri om på det, bare finn din måte å gjøre det på. Men jeg synes ofte det hjelper å få litt input. Det er, min uke er sånn at mandager og fredager så har jeg ingen møter. Det betyr at jeg har ingen kundemøter, jeg følger ikke opp noe i kursene mine, eller mastermind, eller 1-til-1 kunder, ingenting. Mandag og fredag er blokka ut til ting jeg har lyst til å gjøre. Og disse dagene er egentlig litt sånn frie, så jeg har ikke en plan for de dagene. Men jeg har planer for tirsdager, onsdager og torsdager. Og jeg har også vært veldig opptatt av at alle ting jeg skaper og lager skal passe inn i disse da 3 dagene. Så det betyr at på tirsdager så har jeg møte med gjengen fra Drøm til Business, fast tidspunkt hver tirsdag klokka 10. Så det er kursdagen min hvor jeg følger opp kursdeltagerne. Og så onsdager har jeg satt av tidligere til 1-til-1-kunder. Da hadde jeg 1-til-1-kunder på det tidspunktet. Det har jeg jo begynt å fase ut, for jeg har liksom ønsket om å heller prioritere kurs og programmer. Så det kommer til å endre seg litt i tiden fremover. Men, og se litt annerledes ut, rett og slett. Men onsdager har som regel vært det. At da har jeg 1-til-1. Da har jeg møter, sånne type ting. Torsdager er også ganske åpen. Da har jeg mer en sånn kreativ dag hvor jeg skaper innhold, gjør en del sånne type ting. Og så er dette flytende. Men det er liksom de dagene jeg har satt og bestemt at jeg jobber tirsdag, onsdag og torsdag. En annen ting som jeg brukte lang tid på å tillate meg selv, var å ikke jobbe kveld, for jeg tenkte at alle kundene mine ville at jeg skulle jobbe kveld. Og det gjorde jeg lenge i mange år, før jeg bare fant ut at, vet du hva, det var veldig slitsomt for meg med 3 små barn, og skulle prøve å få til legging,
å klare å være der til et visst tidspunkt. Mannen min måtte ta ungene hvis de gråt etter meg. Altså, det ble så mye styr, og det ble så mye indre stress og uro. Så jeg bestemte meg bare for å kutte det, og det har gått helt fint. Og det trodde jeg faktisk ikke at ville gå, men det har det. Så jeg har tatt en del sånne valg. Jeg hadde også mandagsmøte før i medlemsportalen min, sommerklubben, helt i starten. Klokka 9, hva var det jeg tenkte på? Klokka 9 mandag morgen så hadde jeg sånn morgenmotivasjon fra 9 til halv 10. Fordi jeg tenkte at det var lurt, det var fint å gjøre det. Ja, det er det jo. Det er veldig fint som deltaker, kanskje, som kursdeltaker, medlem, å få det, men det var ikke så veldig bra for meg. Og det viktigste du gjør som online-gründer, det er at du rett og slett tilpasser bedriften din sånn at du får lyst til å jobbe i den lenge. Ikke sant? At du får lyst til å fortsette. Og det har jeg virkelig sett på og prøvd å perfeksjonere, altså. Med å se på uka mi og være litt ærlig med meg selv. Hvordan vil jeg det? Vil jeg jobbe kveld? Vil jeg starte dagen min med møter? Når vil jeg starte dagen min? Skal den startes klokka 9, eller skal den startes klokka 10? Skal jeg ha møter før 12, eller passer det egentlig bedre å ha møter etter 12? Eller snu litt om på det, og faktisk si at mandag og fredag har jeg ikke møter. Og hvis noen sender meg en e-post og spør om et møte, og hvis jeg ikke har tid tirsdag, onsdag, torsdag, så må jeg være streng med meg selv og flytte det til en annen dag. Fordi de langvarige effektene av at jeg ikke holder meg til ha disse mandag og fredag, det er at jeg blir veldig sliten og dårlig. Jeg har en kronisk sykdom som gjør at jeg trenger å ta mer pauser, ikke sant? Så da må jeg faktisk ta hensyn til det. Og det kan være veldig vanskelig. Men husk at du er sjefen, og du bestemmer, og du kan gjøre dette akkurat sånn som du vil. Det er superviktig at du gjør det fra starten. Og jeg bare tar lærdom fra meg, som gjorde det på gamlemåten, på den måten jeg var trent til fra arbeidslivet. Jeg kjente ikke til noe annet. Nå ser jeg jo at ja, men jeg kan jo gjøre dette sånn som jeg vil. Jeg kan strukturere ukene mine, og jeg hele tiden jobber med å få en god struktur. Men det føler jeg virkelig at nå har jeg fått det, med at mandag og fredag er mine dager, hvor jeg godt kan lage innhold og skrive e-poster og sånne type ting, men jeg har ingen møter. Det er ingen sånne faste ting jeg må gjøre. De har jeg satt på tirsdag, onsdag og torsdag istedenfor. Og jeg har kollegaer som heller syns det er mye bedre å jobbe på mandag, mens de trenger en sånn dag midt i uka som bare er deres. Onsdager er en dag hvor de koser seg, for eksempel. Så her kan man mikse og trikse ut ifra hvordan man har det. Men for meg som har veldig små barn, det var veldig krevende i løpet av helgen, så syns jeg det er fint å få mandagen til å gjøre det jeg vil og ønsker, og få den tiden til det. Og så tips nummer to, det er jo at du hver søndag bør sette deg ned og se på uken som ligger foran deg. Når du nå har da tenkt ut hvordan du vil ha uken, ta gjerne liksom og skriv ned hvordan kunne din perfekte uke sett ut for deg, hva hadde vært det ultimate, ikke sant, for din uke. Så er det, jeg syns det er veldig, veldig deilig å kunne sette meg ned på søndag og bare se i kalenderen min. Jeg bruker kalenderen på mobilen hvor jeg plotter inn alt, hva som skal skje når, sånn at jeg har, ok, på tirsdag så skjer det, på onsdag skjer det. Jeg vet også hva som skjer i kveldene. Jeg og Christian, mannen min, kan se på det sammen. Det tar ikke lang tid, men vi bare har en oversikt og et overblikk over uka, sånn at vi kan, hvis vi trenger barnevakt, så må vi booke inn det, sånn at vi er litt sånn på samme kalender, da, for å si det sånn. Og vi vet veldig godt hva som skjer når. Det anbefaler jeg absolutt alle å gjøre. Det tar ikke veldig, veldig lang tid å gjøre det i det hele tatt. Og også det å bare planlegge, hva er det jeg må få på plass på jobb denne uka her, hva er det, hvor ligger jeg an med ulike prosjekter, hva er det som haster, hva er det som ikke haster, osv. osv. Ok. Tips nummer tre, det er å planlegge en god morgenrutine. Fordi jeg syns det bare er deilig å ha en sånn god plan og strategi for hva du skal gjøre om morgenen, sånn at du vet hva du skal begynne med. Og det henger jo tett sammen, når er det du begynner på jobb? Tidligere begynte jeg 9, nå har jeg begynt å begynne 10 faktisk, ofte også litt senere. Kommer an på dagen. Men f.eks. på tirsdager så har jeg første møte med Fra drøm til business igjen klokka 10,
Og da setter jeg meg ned en halvtime før og begynner å forberede meg på det møtet. Og frem til det så holder jeg på med min morgenrutine. Og her finnes det ulike morgenrutiner, men du har en som er forskningsverifisert morgenrutine, som er fra Andrew Huberman. Det er hans rutine. Han er en forsker fra Stanford University. Og det han påpeker, er at med en gang du våkner, så bør du få noe sollys. Ut og gå en tur på 10 minutter og få lys inn i øynene. Du trenger ikke å se direkte på sola, men liksom få noe lys inn. Du kan også bare sette deg ute i sola osv. Eller her hvor det er mørkt, så kan man også kjøpe en sånn lyslampe, men da må man ha på den litt lenger, da. 30 minutter. Og jeg går da ut sollys når det her nå i mørketiden jeg spiller inn dette, så kommer jo den litt senere. Så jeg skal ut og kjøpe meg en sånn lampe som jeg kan ha, for det jeg har tenkt er at jeg kan ha den stående, skru på den, og da jobbe med å skrive i boka mi, trekke kort, gjøre en litt sånn hyggelig greie ut av det, samtidig som jeg får det sollyset, og så kan jeg heller gå ut i når sola har stått opp, og så få det i tillegg. Det her handler litt om å få inn en sånn døgnrytme som hjelper dem å sove godt om natta. Han anbefaler også å utsette kaffe til 90 minutter etter at du har stått opp, og få inn noe bevegelse. Trene osv., ikke sant? Om etter at du har fått sollys, du har utsatt kaffen, og så trene, og selvfølgelig kald dusj anbefaler han også. Rundt 2 minutter per dag, 11 minutter i uka. Det er en sånn god forskningsbasert morgenrutine. Og så tenker jeg jo at man må finne sin morgenrutine som passer ut ifra også livssituasjonen, ikke sant. Sånn som jeg har jo små barn, så det jeg kan dele med deg. Det jeg gjør, er at jeg står opp, jeg får ungene på skole, jeg leverer barna, og så altså Magnus, da minstemann i barnehagen, og så starter jeg dagen når jeg kommer hjem sånn i 8:30-tiden. Og nå er det jo sol ute da, så da kan jeg gå meg en kort tur i sola. Så kommer jeg hjem, så drikker jeg kaffe, jeg skriver litt i dagboka mi. Jeg leser kanskje litt. Ofte, noen ganger så har jeg lyst til å lese litt på en bok, at jeg bare setter av litt til det. Jeg varierer veldig, men jeg prøver å ha noen form for bevegelse. Nå er jeg veldig inne i yoga, og jeg mediterer hver dag. Det har blitt veldig, veldig viktig for meg. Jeg har lasta ned en app som heter Mindfulness, tror jeg den heter, men jeg skal bare dobbeltsjekke mens jeg er her. Mindfulness, ja, som hjelper meg å da meditere. Den har masse gode eller lydfiler. Jeg kan sette på sånn timer med sånn helbredende lyder. Veldig, veldig fint. Så det er en morgenrutine for meg. Den tar jo litt tid, men den har blitt viktig. Fordi tidligere så hoppet jeg bare rett inn og begynte å jobbe. Og det gjorde meg veldig sliten mot slutten av dagen. Så jeg prøver nå å faktisk tenke at det jeg gjør i starten av dagen, er med på å skape veldig gode rutiner. Det gjør meg godt, det gjør at jeg holder i lang sikt, at det er faktisk en del av arbeidet. Så her må du anbefale deg å bare tenke ut en god morgenrutine. Ikke sant? Så du kan godt google Andrew Huberman og se hans rutine. Det er mange som har testet den ut og fått kjemperesultater av den, så du finner det på YouTube. Men liksom, putt inn din måte å gjøre det på, men pass på at du har en eller annen form for rutine. Det tror jeg er viktig for å liksom sette standarden for dagen. Når det kommer til selve dagen, så anbefaler jeg veldig å tenke gjennom når har du lyst til å starte møter. Jeg hadde i starten så hadde jeg sånn at alle møter hadde etter klokka 12. Det fungerte fint en periode, for da fikk jeg fram til 12 med å jobbe med egne greier. Men så begynte datteren min, og hun har slutta på SFO, så hun kommer nå hjem klokka 1. Så nå har jeg møter helst tidligere, sånn at jeg er ferdig til 1 når hun kommer hjem. For da må jeg liksom styre litt med henne og hjelpe henne med ting, ikke sant?
Men det som er anbefalingen, er jo å jobbe i bolker, ikke sant? Og ikke jobbe hele tiden gjennom dagen. Her har jeg måttet ta grep, fordi jeg har vært en sånn derre jeg bare jobber på, jeg er i flyt, jeg bare kjører på, jeg bare kjører på. Det er ikke bra. Og du har jo Pomodoro-teknikken som du kan sjekke ut. Det er vel sånn 50 minutter og 10-15 minutters pause, tror jeg. Eller noen som jobber med 20 minutter bolker, 5 minutter pause. Andrew Human, han anbefaler 90 minutters bolker, intensiv jobbing, og så 20 minutter pause. Og han anbefaler at du begynner en 90 minutter jobbing tidlig på dagen, som er mer sånn kreativ dybde, fokusarbeid, ikke e-post i det hele tatt. Og at du heller tar e-post den biten rundt klokka to, når du alle, da er du litt sliten. Så da er det mye bedre å ta en sånn type jobb, og at du begynner dagen med en mer sånn fokusert måte å jobbe på, for da er hjernen mer kobla på. Du er mer i flyt, rett og slett, da. Og bruke det på godt arbeid, kanskje lese forskningsartikler, spille inn podcaster, liksom planlegge ting. Den type ting, og så ta heller litt sånn rutine, kjedelig arbeid, for å si det mildt. Jeg får si det sånn her, mener jeg. Mot slutten av da, siste del av ettermiddagen. Han anbefaler også faktisk å ta en type yoga nidra klokka to, altså en 20 minutter sånn hvilepause da, for å rett og slett liksom roe litt ned. Før du da begynner å jobbe igjen. Så det kan du også. Men som sagt, gå og sjekk ut. Det er masse om hans da morgenrutine som er på YouTube. Ok. Så det var tips nummer fire, å jobbe i bolke gjennom dagen. Og det er veldig fint å velge deg ut én oppgave, syns jeg, at den her skal jeg gjøre ferdig. Ikke sant? Nå skal jeg spille inn masse. Jeg setter noe av 90 minutter hvor jeg spiller inn flere podcast-episoder, for eksempel, eller planlegger flere podcast-episoder, at du gjør den type ting, eller skriver mange e-poster. At du samler aktivitetene, og ikke hopper mellom aktiviteter du skal gjøre. Det kalles batching, ikke sant? At du jobber med én type oppgave over lang tid, da får du gjort mer. Og så det siste tipset. Det femte tipset er rett og slett å skru av alt av varslinger, så du ikke hele tiden får lyst til å sjekke mobilen, ikke sant. 'Å, nå fikk jeg en ny e-post, nå må jeg gå inn og sjekke det.' Eller 'Å, nå ringte telefonen.' Alle disse type tingene. Skru det av, legg bort mobilen når du har de bolkene med jobbing, for da blir du mye mer effektiv. Og jeg har også begynt å prøve å legge bort mobilen om morgenen, og ikke se på den, og jeg syns det hjelper veldig, veldig mye for meg. Det ikke blir så stressa. Og også selvfølgelig ikke se på den om kvelden. Det syns jeg kanskje er det vanskeligste før jeg skal legge meg. Men man vet jo at det kan gjøre en mer våken, at man ikke får sove. Så det var tipsene. Én, bestem deg hvordan du vil ha uken og strukturen på dagen din. To, sett av litt tid på søndag til å se på uken som kommer. Planlegg, strukturer, tenk igjennom, synkronisere med resten av familien, se hva som skjer. Tre, lag deg en god morgenrutine. Finn din måte, se gjerne på Andrew Huberman sin rutine på YouTube. Men finn din rutine. Fire, jobb i bolker gjennom dagen, at du setter på timer, tar deg pauser. Superviktig, få bevegd på kroppen, ikke back to back to back, sånn som jeg har drevet med tidligere. Det lønner seg virkelig ikke. Det virker lurt der og da, men på sikt er det ikke lurt, ikke sant? Så det er jo det langsiktige perspektivet vi tenker på her. Og fem er å skru av alt av varslinger, legg bort mobilen når du jobber, ikke driv og ta den opp, se på den, fordi det trenger du ikke, ikke sant? Bare tenk hvis du bruker en time på å sitte og scrolle, så kan du heller få landa et prosjekt eller gjort noe viktig med tiden din enn å sitte på mobilen. Vi må ta ansvar for det verktøyet der, som kan være så fristende og spennende å kose seg med, og faktisk kontrollere det. Og det er jo her veldig, veldig mange bruker mye av tiden sin, og så skjønner de ikke hvorfor har jeg ikke mer tid, hvorfor får jeg ikke gjort noe. Jo, fordi du enten ser for mye på mobilen, eller du ser for mye på TV. Tid du kunne brukt til andre ting. Bare vær ærlig på det, for det her er ofte syndebukkene våre, rett og slett.
Ok, jeg håper du syns dette var gode tips å ta med deg. Så håper jeg du klarer å finne en god arbeidsuke, din måte å gjøre dette på. Husk at det er du som er sjefen. Du bestemmer hvordan du har lyst til å gjøre det her. Og hvis du er ny til det å jobbe online, du har kanskje allerede begynt, eller du er nysgjerrig, du har lyst til å begynne, så vit at jeg har et program som heter Fra drøm til business, hvor jeg hjelper deg med å komme godt i gang, hvor du får strukturer på plass, hvor du får det du trenger for å skape systemer som jobber for deg hele tiden, sånn at du kan med god samvittighet ha litt lengre morgener, jobbe på en ny måte fordi du har automatiserte programmer, strukturer som jobber for deg hele tiden, sånn at du ikke trenger å være på og slite deg ut. Det lærer du hvordan du gjør inne i Fra drøm til business. Du lærer også hvordan du skal strukturere en online business bestående av én-til-én, medlemsportal, kurs, grupper. Du kan kombinere og strukturere dette akkurat sånn som du vil. Jeg har erfaring med å ha gjort alt, og jeg har erfaring med å gjøre noe av det, fjerne noe, legge til noe. Så jeg har testet ut det meste. Alt er mulig. Det handler om hvor du er i din reise, hvor du er i din utvikling, hva du har lyst til å gjøre dette halve året eller neste år. Så kan jeg hjelpe deg i dette programmet. Og vi møtes hver tirsdag klokka 10. Og hvis du ikke får vært med live, så kan du sende inn spørsmålene dine i forkant. Det anbefaler jeg alle å gjøre uansett. Og det blir selvfølgelig opptak. Så pass på at du går og sjekker det ut på kommuniserbedre.no/fdtb. Det var kommuniserbedre.no/fdtb. Så håper jeg at jeg ser deg på innsiden, at jeg får muligheten til å jobbe med deg og hjelpe deg med å skape din drømmebusiness. Ønsker deg en superfin dag, så snakkes vi. Ha det!